Ærede president, stortingsrepresentantene Freiberg og Søttar har fremmet et forslag om at Nordland kunst- og filmhøyskole og NTNU får økonomisk bistand i en overgangsperiode. Nordland kunst- og filmhøyskole har utviklet sitt tidligere fagskoletilbud til en bachelorutdanning i bevegelige bilder med økonomisk støtte fra nettopp fylkeskommunen. Og jeg har registrert at fylkeskommunen ikke ønsker å finansiere bachelorstudiet på sikt, og at fylkeskommunen og skolen ønsker statstilskudd for å finansiere dette tilbudet. President, regjeringen har over tid jobbet for å øke kvaliteten i høyere utdanning og forskning. Et hovedgrep var strukturreformen Konsentrasjon for kvalitet, som Stortinget sluttet seg til i juni 2015. Målet med reformen var å samle ressursene på færre, men sterkere institusjoner. Videre endret vi fra 1. januar 2020 universitets- og høyskoleloven, slik at det er et krav at høyskoler skal ha institusjonsakkreditering fra NOKUT for å kunne motta statstilskudd fra Kunnskapsdepartementet. Loven åpner for at man kan gjøre unntak fra kravet hvis det er særlig samfunnsmessig behov for utdanningen. Private høyskoler uten akkreditering, slik som Nordland kunst- og filmhøyskole, kan søke om institusjonsakkreditering eller gå i dialog om mulig sammenslåing med en institusjonsakkreditert høyskole eller universitet. Institusjonsakkreditering gir imidlertid ikke automatisk rett på statstilskudd. Det er positivt at Kunstakademiet i Trondheim ved NTNU vil vurdere samarbeid med Nordland kunst- og filmhøyskole. Jeg tror fagmiljøene kan ha nytte av og bli sterkere av nettopp et slikt samarbeid. Og jeg tror at det kan komme studentene til gode og gi dem et enda bedre studietilbud. Dette er i tråd med regjeringens mål om robuste fagmiljøer og høy kvalitet i utdanningene. Dersom skolen blir en del av NTNU, så kan NTNU velge å søke Kunnskapsdepartementet om midler til denne utdanningen. En slik søknad vil bli behandlet i de ordinære prosessene for arbeid med statsbudsjettet og vil gi gjenstand for politiske prioriteringer. President, universiteter og høyskoler som får tilskudd fra Kunnskapsdepartementet får en årlig rammebevilgning som de selv skal prioritere og disponere slik de mener er best for å nå målene sine. De kan altså en stor grad av frihet for bruk av bevilgningene. NTNU er den største høyere utdanningsinstitusjonen i landet og får en bevilgning fra Kunnskapsdepartementet på over 7,3 milliarder kroner i 2021. Jeg mener derfor at de selv klarer å dekke kostnadene for å vurdere et samarbeid med Nordland kunst- og filmhøyskole. Når det gjelder å dekke kostnader for å drifte skolen frem til en eventuell innlemming i NTNU, så mener jeg at Nordland fylkeskommune som eier av skolen har hovedansvaret for det, og jeg er derfor glad for at de også har tatt dette ansvaret. Helt til slutt, president, representanten Skei Grande, spørsmål om veilederplikt. Vi har absolutt hatt møter også med Nordland kunst- og filmhøyskole for å forklare regelverket og hjelpe dem så godt vi kan, men det kom nok kanskje litt sent med tanke på prosessen. Det åpnes opp for replikkordskifte, og første replikant er Mona Fagerås. Fagerås. President, jeg er jo veldig glad for at komiteen er så samlet og så tydelig i denne saken. Men jeg har en bekymring nå, og det dreier seg om ministeren. Han sa i sitt innlegg at dette måtte bli gjenstand for politiske prioriteringer. Det er ikke spesielt tydelig. Men ministeren at komiteens henstilling er tydelig nok, sånn at ministeren personlig vil ta denne oppfordringen på alvor, og hvordan vil ministeren i så fall gjøre det? Statsråd Asheim? Ja, president, regjeringen er naturligvis veldig lydhør for de signalene Stortinget også gir, og jeg er helt enig. Komiteen er veldig tydelig på at dette er et tilbud man ønsker at skal få når man kan søke om finansiering gjennom studieplasser, også få tildelt studieplasser. Grunnen til at jeg ordlegger meg som jeg gjør er jo for så vidt egentlig ganske åpenbar, og det er at det er ikke bare denne høyskolen som skal søke om studieplasser. Det er veldig mange institusjoner som skal gjøre det. Og hvis jeg hadde begynt å saksbehandle dette litt sånn løpende fra Stortingets talerstol, så tror jeg noen andre hadde reagert. For det de ber om her er jo kategori A studieplasser, altså det er kostbare studieplasser, som naturligvis i en politisk prioritering vil settes opp mot andre studieplasser på andre institusjoner. Så det er jo rett og slett en prioritering som derfor regjeringen gjør i budsjettene hvert eneste år, når vi får søknad om studieplasser. Og så er det naturligvis opp til Stortinget til slutt å gjøre vedtak på hvordan vi skal gjøre det. Neste replikant er Marit Knutsdatter Strand.
Strand. Ærede president. Ja, jeg takker for statsrådens innlegg, og det er jo nå en skole som kjenner kniven på strupen, et fagmiljø som kjenner på at det er uforutsigbart, og studenten også kan jo stille spørsmål ved fremtiden til fagmiljøet og fagtilbudet. Så jeg lurer på om statsråden kan gi en kommentar på hva det hadde hatt å si hvis Stortinget hadde gjort et mer konkret vedtak i dag, og hva slags fremtidsutsikter vi eventuelt kan prøve å gi denne skolen og dette miljøet som selvsagt bør videreføres. Statsråd Asheim. Ja, president, først så forstår jeg også veldig godt frustrasjonen over den usikkerheten som er nå. Og jeg kjenner noen ganger som politiker på at det er litt sånn frustrerende å skulle peke på regelverket opp mot en ganske liten institusjon med mange idealister som gjør en fantastisk god jobb. Utfordringen er bare litt rekkefølgen dette er gjort på. Og nettopp, som jeg sa litt i mitt forrige svar også, det står jo opp mot ganske mange andre institusjoner som også søker studieplasser og som gjør det innenfor det regelverket som er. Så spør representanten, hva vil det bety med et mer forpliktende vedtak i Stortinget? Det kommer jo litt an på hva vedtaket hadde vært. Rett og slett fordi det er litt uklart for meg i den forstand at alle, også jeg, deler engasjementet for denne skolen, mener at de gjør et flott jobb, at de er et tilbud som vi trenger, men de må følge de reglene som er for tildeling av studieplasser. Så hvordan man skal, altså det hadde jo naturligvis kommet an på hva Stortinget hadde vedtatt, men hvis Stortinget hadde sagt noe annet, så ville vi selvfølgelig fulgt opp det som flertallet hadde vedtatt. Neste replikant er Nina Sandberg. Sandberg. Ja, takk, president. Jeg fikk lyst til å stille statsråden spørsmålet som dreier seg. Han sier at det er veldig mange som søker om studieplasser, og det er riktig. Men i dette tilfellet har komiteen gitt et helt entydig signal om at dette er et tilbud som er unikt i Norge, og som hele samfunnet har behov for. Og da er det jo sånn at mangfoldet i universitets- og høyskolesektoren blant annet sikres ved at loven ikke stiller et sånn generelt krav om akkreditering på institusjonsnivå. Så dette har liksom lovgiver vært veldig tydelig på i formuleringen av intensjonen i loven, at denne måten å styre på bidrar til mangfoldet i sektoren. Så ser statsråden at man ved å la være å følge opp med studieplasser bidrar til å redusere mangfoldet i sektoren som lovgiver ønsker å ivareta nettopp ved å utforme styringen på den måten som vi gjør. Statsråd Asheim. Ja, president, nå følger vi jo også opp med studieplasser. Det har jo kommet 4000 flere studieplasser etter at koronapandemien slo til, og de er også med et nytt kull som videreføres fra høsten 2021. I dem ligger det også helt klare tildelinger nettopp til kunststudieplasser. Slik at jeg mener jo ikke at det nødvendigvis er slik at vi ikke prioriterer det på den måten, men faktum er bare at skal du søke om studieplasser, så må du ha en institusjonsakkreditering. Og det har ikke denne høyskolen, fordi de begynte i feil ende, for å si det litt enkelt. Og det betyr igjen at det må de få først når de nå samarbeider med NTNU. Jeg må si jeg er også veldig glad for at fylkeskommunen har valgt å videreføre støtten, for det betyr at man har den tiden til å finne en løsning sammen med NTNU. Men det er den måten man må søke på, fordi som sagt, selv om vi har opprettet 4000 flere studieplasser, så er det konkurranse om de studieplassene. Det søkes alltid om langt flere, og derfor må man se det i sammenheng.